Hay bu da galisamen i denne videoen skal dere lære å halvere en vinkel. Så jeg skal lage en vinkel. Venstre vinkelbein. Høyre vinkelbein. Og toppunktet Ok. Så for å halvere skal jeg bruke linjal og passer. Jeg skal flytte disse nede. Det første dere må gjøre, det er å ta deres passer og velge en åpning, slik cirka. Og så dere setter den akkurat i A. Og dere skal lage to buer på hver vinkelbein. Sånn. Og så på den andre vinkelbein. Noen buer. Ok? Så dere får to punkter. Vi kan kalle disse for B og C. Det dere gjør nå, dere skal ta igjen passeren. Dere kan velge å ha samme åpning, kortere åpning eller lengre åpning. Så jeg skal, eller større åpning. Jeg skal da en større åpning med passer, fordi det blir mer presis. Og så jeg plasser passer først i C, for eksempel. Ok. Og så skal jeg lage en bue. Sånn. Cirka. Og jeg skal beholde samme åpningen, og jeg skal sette passer i B. Og jeg skal lage en bue som krysser forrige buen. Jeg flytter min passer. Jeg tar min linje, og jeg skal lage en stråle gjennom A og det punktet som er kryssepunktet for disse to byene, som jeg kan kalle for P. Ok? Og så jeg legger en stråle som går gjennom disse to punkter. Der. Ok? Da jeg vet at de vinklene som er i blå, der og der, de er like store. Derfor setter jeg en strek over disse. Jeg har halvert det første vinkel jeg hadde. Takk for meg.